Dagens film skal handle om møkking. Pappas store drøm. Det nemlig Geir sin jobb til daglig. Så det blir bra. Så, da skal vi vise deg hvordan vi møkker, og Geir og jeg har litt forskjellig teknikk. Ja. Ja. Du gjør... Jeg bruker pyramiden. Ja, og jeg møkker sånn opp langs veggen. Men min kjappest da. Ja, det får vi se på. Og mye renrett selvfølgelig. Ja, det vi litt uenige om. Men vi skal i hvert fall vise deg de to forskjellige hovedteknikkene i å møkke. Så Geir, hva det man skal se etter da når man møkker sin? Du eksperten på akkurat det der. Eksperten. Her har vi tre områder. Det ene synlig dritt, som da du ser liggendes på overflaten her, og eimer dårlig lukt. Og så har du da skjult dritt, som ligger liksom inni her, som du må riste sånn forsiktig ut. Så ser du at det bare drysser sånne små skit, som du må hive i trillebordet. Og så har du pisse, som ligger sånn, et sånn fuktlag under her. Og for å spare flis, så snur vi den, og så tar du den fukten med det her. Og da, det vi ser her sånn, at det et mørkere farge på, den, på det våte her, pisse. Og det det som vi skal ta ut. Så igjen skal det bare være sånn fin, ny flis, så hesten kan bare kose seg når den kommer inn. Og så det noen da, som har en litt annen teknikk. Jeg vet ikke hvilket århundre den kom fra, men de lar da fukten ligge igjen inne i boksen. Og så lar de det bli en slags hinne på. De kaller det for en talje. Og det isolerer. Det isolerer jo og gir liksom en matte for hesten på en måte. Men den ammoniakken som på en måte ligger og damper, det må i hvert fall være en stall med veldig god lufting. For at det er ikke, kanskje ikke helt sånn stuerent for, i lufta. Da vi inne i en annen boks. Her har det lagt gummimatta rundt i hele boksen. Og det gjør man for at det skal isolere og for å beskytte hesten mot, sånn som her, et kaldt betonggulv. Og folkens, for å møkke så trenger du en trillebår og en greip. Og da det bare å gønne på, så skal vi se hvordan vi møkker pyramiden. Møkking av pyramide. Alfa og Omega. Lager en liten plass midt på gulvet. Og så det bare å sette i gang. Bare sile gjennom. Jeg prøver å litt over kanten her sånn. Lager en stor her. Og så ser man liksom om det faller ut skit på siden her sånn. Her kommer det en liten klump, og det bare å ta den opp i møkkebordet. Flisen skal ikke med, folkens. Det bare dritten. For det om å gjøre å spare flisen, ikke sant? At det så mye flis som mulig som blir igjen i bakken. Absolutt. Og grunnen til at vi lager en pyramide, hva det? Jo, for at når du da får litt høyde på pyramiden her sånn, så det faller, når jeg hiver litt sånn flis oppå her, så ser du at dritten faller ned. Da ruller det ned nemlig. Ja. Og så kan man bare plukke opp det. Ja. Så det samme prinsipp som i forhold til det å møkke opp langs vegg, at da lager man en høyde langs veggen, som da møkka kan trille ned, og så tar man den og rister det ut, sånn at det igjen blir lite flis som kommer med noen dag. I Norge så jevner vi flisen ut stort sett i boksen. Mens i England for eksempel, der jeg har testet noen år, der bygger de opp på kanten av boksen, sånn som her, for at hestene ikke skal rulle seg fast. Fordi her kan de, når de snur seg om natten, så kan de ende opp med bena opp langs veggen og ikke komme ned igjen. Og når de har sånne banker eller hva, sånne forhøyninger sånn langs kanten som det her, så ruller de automatisk ned igjen. Men det har vi ikke i Norge. Det bare ulike måter å gjøre det på, og det går fint i Norge også. Og det forskjellige materialer vi har i boksen. Vi har sagflis her. Du kan ha sagmugg, du kan ha halm. Det mange forskjellige måter å ha boksen og hva man har i boksen. Og det kommer vi tilbake til på en annen film litt senere. Da, folkens, da det tid for å tømme trillebordet og hente en ny flis inn i boksen.
Ok, folkens, da har jeg vist dere hvordan dere møkker. Det var da tre ting. Synlig møkk. Møkk som ligger skjult I underlaget. Og så det fuktige tisset som også da må ut. Og så har jeg vist dere hvordan dere møkker I pyramide. Og hvordan møkker mot veggen. Så nå boksen til Therese. Helt strøken og klar med helt ny flis. Og dette må gjøres hver dag. Det Therese sin. En katastrofeboks. Her må det pyntes. Det bra, Geir. Geir, du kommer til unnsetning. Who you gonna call? Geir, kom så. Det bare å begynne, folkens. Det egentlig samme prinsipp. Når man møkker opp langs veggen, I stedet for da pyramider I midten av boksen. Nå tok jeg ikke å gjøre sånn. Ja, det her var feil, Martin. Det flislaget der, som fullt av piss. Prinsessen prater om piss og bæsj. Nei, jeg også får klage hver gang jeg gjør det. Ja. Men, likevel skal vi vise deg, for det kan vi ikke si.